Velkommen til onsdag. Klokka er 11.52, og se det været vi har nede på Molloen i dag. Og jeg sier nede på Molloen i dag, for det at ikke bare er vi på Molloen i dag, men været fra Molloen og hjem til oss skjelver faktisk alt ørlite grann, både temperaturmessig sett, men ikke minst vindmessig sett. Oppe hos oss er det 0,0 sekundmeter. Her nede derimot, så blåser det litt mer. Ikke mye. Men det er derimot en lett bris. Yes. Akkurat nok til at det er irriterende kaldt når man skal gjøre noe. Men jeg har på med full arbeidsbekledning her, og noen av de verste arbeidsklærne jeg noensinne har hatt i mitt tid. De er elendige. Jeg tror det er Gard arbeidsklær. De er ikke noe bra. Skal se om jeg får investert i nye, for vi trenger nye. De her er også litt for små. De ble kjøpt for 20 år siden, 25 år siden, noe sånt. Anne hadde ikke så mye å si på det. Jeg vet ikke, det er du som kjøpte for meg. Ja, jeg vet. De ble kjøpt for mye tid på kjøkken, da. Ja, for å si det sånn. I hvert fall, vi skal bare knote oss ombord i båten, for vi har en hel masse som skal gjøres der. Kommer ikke til å bli gjort. Helt sikkert kun en av alle de tingene som bør bli gjort. Men frem til vi vet litt mer, så skal vi komme oss ombord, og så tar vi og kakka på den igjen når vi er... fått ting også styrt litt mer. Jeg kommer med ombord, og jeg kommer med nedi lasterommet, skråstrekk teknisk rom her, som vi har en hel masse møl og mannskit i, inkludert vatten. Og vatten er litt av det vi skulle prøve å komme oss til bukt med i dag. Nå skal det ses at det ikke kommer noe mer vatten ombord. Selv om det har regnet, så er det ikke kommet noe mer. Men vi har vatten stående i et... jeg vet ikke hvorfor de har de her forbaskede oppvendte tunnelene. Jeg heller det lenger. Altså, det er jo noe med forsterkning og kjølen og sånt, og det er greit nok, men... En norsk båt, kunne ikke den norske IQ-en bare ha strekt litt lenger og funnet ut at det kommer en vakker dag til å stå vatten på hver side av båten? Nei, nei. Hvor kommer båten ifra? Har ikke peiling. Men vi har selgeren som en stekk med hold på hver side, står et inn i der en plass, og så er det et at de her en plass, og så er det tilsvarende på andre siden. Og så er det noe som jeg har en liten mestanke om, og det er det, den skjønna som ligger her. Vi ser at det er noe silikon, Sikaflex, Tech 7, helt sikkert silikon som vi har brukt her. Og da tilsvarer den seg bak. Så det kan komme ned. Når det regner på dekk og skal renne her og ut, så kan det renne og sille litt ned. For det er ikke mye vatten. Det er absolutt ikke mye vatten i det hele tatt som står her. Kan jo nevne at vi ikke har tørket opp, siden jeg var med flere 10-litersbøtte og så la dekk. Ja, nei da, nei, det her har stått i fjor høst, ja. Noe sånt. Så jeg må komme det til bunns. Selvfølgelig sin ene herrengreier, ødelagt, hva er de heit for noe, de her dritene? Gassdemper, hva er det de heit? Ja. Denne verker bare godt, denne verker ikke, og begge må byttes. Og i og med at jeg må bytte nå, ikke nå, men jeg må kjøpe nye deler, må kjøpe nye sånne som må byttes. Så jeg blir vent med å legge nye Sikaflex oppi her. Nå skal jeg også løsne på denne skjønna her, skal jeg ta opp, og så skal jeg ha godt med Sikaflex Tech 7 under på hver side, sånn at jeg er 100% sikker på at det er tett både fremme og bak, og at vattnet kan lede ut der det skal. Og da er det... Gidder jeg heller ikke å begynne. Jeg kunne ha begynt opp under i slangene her på dekkgjennomføringen, der det kan være. Jeg ser helt tørt og fint ut. Hadde det vært at det har stått og sildret over mange herrens år, så ser du det som oftest at det er sånne vanngreier. Vannskjål, ja. Ja, nettopp. Og du ser. Men det er helt tørt og fint, så jeg har en mestang på at det ikke er det. Og da vet jeg ikke hvor i svarte det vattnet kan komme ifra. Men jeg står ganske godt med vatten. Ja, vi har jo alltid sett hold at det der er en plass nå. Ja, noen har vært montert i nye lansepumpe her. Det er jo greit nok. Det er jo bordet og fast her. Problemet er at de har borret med... Så jeg ser dagslys i ånda. Så hvis vi får borret på hekken, så kommer det tutene seg i vatten. For da vi var nede i vinterstorm, plutselig ser jeg borte kommer vatten, fyrkene seg. Det var noe egentlig litt mer snodig. Så jeg får sjekke det da. Jo, der er det hold. Så det må også fikses. Men i og med at sakens tilstand er sånn som sakens tilstand er med... For hvis jeg åpner de her tubene der, så er det så fort gjort at de tørsker og blir ødelagt. Så jeg tror jeg venter faktisk med det til jeg får de gassdemperene, så får vi gjort alt på en gang. For i tillegg til det så er det selvfølgelig så kaldt her nede, at det nesten ikke er værende. Og hvis dere lurer på hva jeg holder på med, så har vi en ny tue her. Og en ny, vi har jo det her nede, take 2. Vi prøvde å ha det her nede her. Den trykker ikke til seg vatten, om noe så repeller det i vatten.
Den må såkes først. Det er det jeg driver på med, jeg står og såker i tuet. Og da er planen videre med det. Når jeg har fått såket tua, vet du, så tar det bare, du tar tua sånn som dette, bretter den ihop, og så tar du og klemmer ut vattnet av. Ja. Sånn som ganske nøyaktig det. Ja. Og så legger du den på plass, og så repeterer du denne prosessen. Så vil den syke opp det vattnet der, oppi der. Skal du kalle prøve? Ja. Det var en hel del vatten. Ja, det var det. Altså, anslagsvis, jeg skal da se litt ut og brotte, anslagsvis var det en rundt om 3 liter. Ja. Det er ganske, ganske godt, det. Ja. Faktisk. Det er litt for mye, ja. Ja, det er alt for mye. Ja. Det er teknisk sett 3 liter for mye. Ja. Så, men da var også bøtta, skjolda. Alt er skjolda, alt er ordnet og greit her. Det vi skal ta her nå er å mokke ihop her, og så har vi et prosjekt til. Så vi er ganske så straks tilbake igjen. Neste prosjekt er å fylle drivstoff til 19,44 kroner ja. Per liter. Hvorfor startet ikke pumpa nå? Ja, det var bare litt grann i sin gang i år. Men dette er ikke til båtmotoren, dette er til bastuen ombord i båten. For vi må nemlig ha litt grann drivstoff på den også. Ja, det kan i hvert fall være greit. Ja, og ser ikke ut så drivselprisene blir noe billigere. Nei. Den har vært på 1944 nå i flere forholdige måneder. Ja, det må se før jul. Ja, den har vært lenge sånn. Har jeg fylt mange liter nå? 9,2. Ja, ok. Da skal jeg fortsette å fylle her, og så tar vi og kakker på den igjen. Neste steg med drivstoffet er å få dieselen fra en 10-liters kanje over en annen 10-liters kanje. Ja, for det her er et lettvindsystem, vet du. Ja, det vil ikke være noe mer lettvind eller tungvind hvis vi hadde hatt en 20-liters tunk. Men jeg har ikke trengt å gjort det, så steiket den så ofte. Men jeg skal skynde meg å bli ferdig med dette, og så er vi straks tilbake igjen med mer dieselprosjekter. Neste prosjekt ut finnes det her igjen. Jep. Jep. Vi er ikke ferdige med 10-liters kanje helt ennå. Nei. Neida, vi skal nemlig fylle 10 nye liter oppi her. Jeg er ikke fullt der, for det er jo noen liter igjen. Men om man trengte så mye, hvor godt det er vises, men om man trengte så mye var det igjen på tanken til ved bastuen. Grunnen til at vi skal fylle her er for at sommeren i Nord-Norge er så kald at vi bruker ved bastuen like mye på sommerstid som vi gjør det på vinterstid. Så... Sommerferdene har litt kald. Sommerdagene også, for den del. Altså, det er jo vårt trollkart. Kan være greit å ha litt varme. Ja da, det blir fort kaldt, spesielt med litt vind og sånne ting, så, ja. Så blir det fort kjølig og kaldt. Så, men da tror jeg ser meg fornøyd med dieselen så langt. Så kan vi få stoppe det her bråket der. Ja, skal jeg ta og sprenge en kvittering også? Ja, det kan du ta og gjøre. Og så skal jeg få ned en kanja i bilen, og så kakker vi på den igjen til neste prosjekt ut. Ja. Flotte greier. Klokka er blitt 14.17. Yes. Og vi har vært hjemme en aldri så liten snartur, og benyttet oss av husets fasiliteter. Og et kort kostymebytte. Ja, altså det må til. For at det vi skal gjøre nå... Ja. Er nemlig å gjøre jobben før posten ja. Igjen, sånn som vi bestandig må gjøre. Ja, for de kjørte forbi her i dag, men de klarte ikke å ta med seg pakkene. Nei, vi har for oss også mye at og frem på skutrykket vi også, og posten, ja. Ja, det er en eller annen plass som svirrer rundt oss. Men de har ikke klart å ta med pakkene våre. Så egentlig så kunne vi ha ventet, men vi har flere små æren som må gjøres på butikken, inkludert kjøpe fluesmaker. For å ha i båten. Ja. For at vi har et lite flueproblem der. Ja, i går var det 2. Vi fikk begge ut, og var fornøyd. I dag kom jeg ned, en flue, og 2 fluer, pluss det var 5 fluer. Som ved osmose, så hadde de kommet oss inn, ja. Vi fikk jaget 4 ut og tatt knekken på ei. Ja, vi er glad og fornøyd med det, men vi tenkte vi skulle kjøpe en fluesmekker. Det var en gang vi var på tur utover til Lundøya i Situsli, den rana 17-båten vår. Og jeg er allergisk mot kvassen, hvis dere ikke vet det. For det første har dere ikke sett lenge nå på vloggen, for jeg har nevnt det før, men eller ikke fått noe med. Det er ikke nøye uansett. I hvert fall er jeg allergisk mot det. Og hva er den ene tingen vi får ombord midtfjords i en liten rana 17 med overbygg? Jo, i kvesen! Så du kan tro at jeg var litt nervøs på midtfjords. Da tatt han laff og svøm. Ja, det var ikke langt unna, og jeg har sikkert kommet til å svømme fortere enn vi gikk med båten. Ikke for at den gikk så veldig fort, men... Ikke for det, med ut på Aksesfjorden så møtte vi også en øyenstekker som flygene. Ja, vi er det som mangt vi er.
Det er så mange vi får med oss. Men i hvert fall, vi, hvordan i svarte var det klart å komme inn, rote meg inn på det? Jo, du skjønner at... Postbutikk, brødsmekker. Ja, så vi skal ta, komme oss til oppe, for vi har enda mer som skal gjøres, både ombord i båten og hist og her. Kan jo også si sånn aller raskt, vi traff på en kjenning ned på, vi stod fullt drivstoff, så vi ble stående og pratet litt der. Og når jeg stod og pratet med han, så stod du og pratet med Janne og jeg. Ja. Og så vi har fått pratet en hel masse. Ja, fått sosialisert oss litt. Ja, ja. Vi tar og kakker på han igjen når vi har bort på Opøy og fått asestyrt alt som skulle gjøres der. Klokka er blitt 17.05, og vi har akkurat bort på Opøy. Yes. Vi har kommet tilbake fra Opøy. Ja. Etter å ha gjort jobben til posten. Ja. Jeg er så lei av å kjøre 4,5 mil. For å betale ekstra i forhold til porto og alt sånt. Men nå kom det her, vi bruker å klage på det støtt og stadig. Jeg har fått noe her som vi skal unboxing på nå, som vi tenkte var veldig spennende. Det er en konflutt. Hva kan være inne her? Enten så er det en regning, og det ser vi hvis det er en regning, så blir, da skal dere forstå at det får komme opp. Da skal dere forstå det. For vi har nemlig betalt denne regningen. Det er fra Telenor Kystradio, eller Coastal Radio Not. Så de er så fint like å si på... over eteren. Enkelt fra de er ikke helt 100% stod i engelsk. Nei, det er en R og en T på slutten der også. Det... Ja, men jeg vet også at det kan høres verre ut på radioen. Ja, det kan. Neida, men det vi tror det er, det vi håper at det er klistermerket, og det er det. Det er bare at vi har betalt VHF-lisensen for å ha ombord i båten, og det er en måneds tid siden vi betalte den, så vi faktisk, mens vi var nede i båten tidligere i dag, så sa jeg til Anne at når vi kommer hjem, skulle vi ta sende en melding til Telenor og Høyre, for vi tror det var blitt borte i posten. Mm-hmm. Husker du den gangen vi vant 10,5 milliarder? Sånn. Ja, ja. I hvert fall, så det var det. Til deg som bidrar til tryggere båtliv og sikrer kyst. Jeg er ikke sikker på hvordan vi bidrar til å sikre kysten. Ja, ja, vi ligger og lutter hos noen andre i havsnøtt, så det er jo greit. Men det var jo ikke det. Det vi har her, det er en Maine Coon. Det er en veldig kosende liten sak, som har forferdelig lyst til å være i veien, og alt mulig sånt. Og sier at du begynte å bli ganske stor, for du er snart jobbet et par år igjen og har kattunge på, så du vet det. Kattunge, ja. Ja, og så har du noen vanvettig hare nuselige viskasser. Ja, det har du. og du skal ha fiks, ja. Men du skjønner, jeg skal også ha en... Hjerteanimasjonen som jeg må lage på. Du vet hvor mye jeg liker å sette arbeid med ting som jeg egentlig ikke har tid til. Kan du hoppe til på gulvet og et? Der. En annen ting med rattdata. Så han satt nå. Så la jeg fikse han så at han kan hoppe over dem. Men han har på de tre årene vi har hatt han. Evnet ikke å hoppe over fiks. Så i stedet for å hoppe over dem og gå tilbake, så må han hoppe rett ned så at han står litt mot stangen. Jeg vet ikke hva det er, om det er en Maine Coon ting eller om det er han. Jeg tror det er en ratatatel. Han har bestandig vært noe annet i høyre. Men det jeg har her er en eske fra Citronic. Innholdet i denne eska kan jeg si koster rundt om, eller litt over 4000 kroner. Heldigvis så slipper vi å betale det. Ja. I all hovedsak. For at, hvis dere har sett på bloggen, så vet dere selv hva som er oppe her. Det heter radaren, det er en kabel. Det er jo en Seatalk backbone-kabel. Det er jo en kartbrikke. Hva du vil? Nei, det er mitt. I hvert fall, så det er jo veldig bra da. Denne kabelen her, den er på 10 meter hvis jeg ikke husker mye feil. Mm. Yep. Og den kostet det samme. Den kostet det samme som en kabel på... Nei, det var ikke disse kablene. Nei, det var det ikke. Den kostet 800 kroner mer enn en 5 meters kabel. Ja. Denne kabelen derimot... Uansett hvordan kabellengde, denne lengden her, eller opp til 175 000 meter, koster det samme. Det spiller ingen rolle, det er bare hva enn du trenger. Jeg synes det er noe å ta fatt. Her er også en Navionics SD-kortbrikketeng, for vi hadde feil på det, og vi trenger å få mitigator på akkurat det. Men planen, jeg vet ikke om at det er klept vekk, eller om at det er inkludert. Planen i dag var faktisk at vi skulle... Vi skulle fortsette ombord i båten, men det bør glemme. Det blir ikke tida til det. Posten tar tid. Klokka ble 18.03. Yes. Husker du hva du sa på butikken, at det var litt for tidlig å lage maten når vi kom hjem? Ja. Nei, det var ikke så tidlig som først antatt. Jeg tror det var tidligere på dagen. Jeg tror klokka var sånn 2 eller noe sånt, så var vi egentlig 3:30 når vi pratet om det.
Hva? Jeg tror klokka var 2 når jeg sa at det kom til å være tidlig, men... Ja, nei, det vet jeg. Tida går altså så vanvettig fort for tida. Ja. At det holder jeg kan gjøre. Vi har så mye å gjøre om dagene at det er grusomt. Så får vi egentlig ikke gjort halvparten for det at det er bare sånn det er. Nope. For at vi plages og plages og plages og plages, skal enda gjøre for noe vi skal gjøre, så må vi plages. Ja, noe så enkelt som å tørke opp av dørken med en tue må vi plages med. Ja, du tenkte på det der forbaskede at for det første, med det der altså, den tua bare rippella alt av vatten som fantes. Til hun soka. Ja, ja, jo, jo, selvfølgelig til hun soka. At hun var våt. Og så innså vi på neste klipp at noen har ikke slått på mikrofonen. Nei. Ja, nei. Mm-hmm. så det var det. Og det tar ganske lang tid noen av de klippene, spesielt hvis det er ting man planlegger. Så det vi skal bare gjøre er å slutte å planlegge klipp. Ja, jeg har sagt det til det. Ja, du har sagt det. Vi har jo for det aller meste sluttet med det. Ja. Så, men, jeg skal ta og bruke den patenterte flip-and-fold-metoden min for å brette ihop en serviett, og det er den korrekte måten å gjøre det på. Nei. Jo, det er det. Nei, jeg vet du har fått forespørsel om at jeg også må vise min måte å brette servietter på, men du må jo filme at Da må vi filme det. Å nei. Ja. Vi bruker det samme verden. Men de er sånn som dette. Jo, det er bedre da. Bra da, du blir vant med det. Nei. I hvert fall, vi skal ete, skal vi se Game of Thrones, og så skal vi ta og kakke på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.